Godmorgen. Godmorgen. Hei. Hei. Det som har skjedd at en plattform har gått ned. Vi skal lete etter mennesker. Det helt riktig. Ja, det har altså vært en dramatisk utvikling de siste to dagene. Som større enn de har sett noen gang tidligere. Hva skjedde med pappa? Hvor er vi?